senere i kveld ferdig med prøven. Og så åpnes portene. 200 vakter roper gå, ikke løp, men til ingen nytte. Så mye på midten som mulig. Bare få det. Det et svært ungt klientell, og det veldig varmt. For i Market Jackson da hadde vi bortimot 800 pasienter. Og håper ikke vi får så mange denne gangen, men da har de sikkert ikke tatt med seg mat heller. Så da vil jeg tro at de både sultne og tørste, og da med masse sol, så det går ikke bra i lengden. Lusett åpner showet med denne låten. Don't it make you wanna scream? You bastard, you didn't think that my-